Hei, velkommen til Rett før V75. Vi skal rette blikket mot 800-metersbanen Drammen, som arrangerer V75 denne helgen med blant annet Teknodin til start i den sjette avdelingen DNTs femårsløp med en halv million til vinneren. Treneren og kusken, som alle vet, Øystein Tjomsland, han har vi med oss på telefonen. Og Øystein, hvordan står det til med han? Nei, ja, alt har vært fint etter siste løp, så vi er optimister igjen. Han virker i veldig bra form. Hvordan har du lagt opp treningen nå etter løpet sist? Har du vært forholdsvis rolig, eller hvordan har du lagt opp? Ja, det har gått helt som normalt. Vi har jo et fast skjema i kjøren, og det er klart når det er ganske tett mellom startene, så får han det litt lettere og sånn, men vi har ikke gjort noe unormalt, så vi følger det faste opplegg og har forberedt den normalt, så det ser bra ut. Og hvordan ser du på løpet her? Han har mange meter å hente og møte da, blant andre Gyldenbalder. Hvordan ser du på duellen mellom disse to? Det er en veldig bra hest, Gyldenbalder, så vi har respekt for den, men det er jo klart at skulle jeg klare å komme foran han ned startsida og holde han bak meg, så vil det jo gjøre oppgaven vår litt lettere, så da må jeg si at jeg har veldig god tro på å vinne løp, men det er klart skal den fly forbi oss ned startsida, så kan det bli tøft for oss, så det blir et spennende løp, og vi gleder oss. Hvis du ikke slipper den foran på startsida, hvor mange prosent setter du seierssjansen til da? Nei, da må Teknodin ha en dårlig dag for å tape, så det må han. Jeg tror det er en hest i landet som kan gå uten på Teknodin, om det er 3000 meter eller 1600 meter å slå han, det tror jeg ikke han. Så da er jeg veldig optimist. Skal vi spille en banker da, denne lørdagen? Ja, det er for de som kan det avgjøre, men jeg har hesten i alle fall godt forberedt og holder formen og alt, så er jeg optimist og tror jeg vinner løpet. Andre gode vinnersjanser for deg lørdag? Nei, det er vel mer sånn små outsiders jeg kjører, så det er vel Teknodin som er min vinnersjanse i morgen. Teknodin, hans vinnersjans, vil ikke trekke frem Jervsø Kristina i den tredje avdelingen. DNTs femårsløp hoppeavdelingen, men hoppa der blir også en del betrodd, og hun møter blant andre fire Hovs Jerka og Jan Rune Gaustad. Teknodin er enorm favoritt i DNTs femårsløp på hingster til lørdag. Blant toppene så er det litt javnere, men slik det ser ut nå så er det Hovs Jerka som ligger an til å kunne bli favoritt. Hvor mye gleder du deg til lørdagens løp, Jan Rune? Jeg gleder meg. Tror jeg har en sjanse. Hun har fått et spor som du selv har trukket, spor 4 av 5 hester på strek. Tror du hun er såpass rask som sist at du kan få tett? Ja, vi kjører til. Vi er litt på alerten på lørdagen, og så prøver vi å treffe starten. Du, er det endringer som kan gjøres på Hovs Jerka inn mot dette løpet fra kvalifiseringen? Nei, det er ikke det. Det er bare å få til å være blid og glad i trening og spenstig og fin. Det er det som er viktig. Er hun like god nå, føles det sånn, som under kvalifiseringen? Ja, hun har trenet bra. Hun har jo gått opp noen klasser hele tiden. Nå synes jeg hun står fint inne. Nå har hun hatt 10 løp på 30 og bedre, så nå har hun stabilisert seg rundt der. Hvis hun skulle vinne 250 000 kroner, en kvart million, hvor høyt vil det rage for deg som trener og kus? Ja, da er det jo det høyeste beløpet jeg vinner på ett løp da. Selv om jeg vinner på Solvalla og Bjerke SAS Grand Prix-dagen, så har det vært veldig stort. Så jeg bare lykke til. Tusen takk, treng det. Det sa Jan Rønne Gaustad til Kurt Hella. Frode Amre sender ut favoritten i fjerde avdeling i Drammen 6 Ultimate Lindy, som har fått spillernes tillit. Veronica Aske, hun har tatt en prat med Amre. Drammen på lørdag, Frode, da har du en stor favoritt i Ultimate Lindy. Hvordan ser du på det denne gangen? Nei, han var jo solid sist i Bergen. Det gjorde han, jo et toppløp. Kanskje det beste løpet han har gjort for meg. Så
formen sitter i, og 2500 meter normalt en fordel. Sporet er helt ok, så det er en toppvinnersjanse. I finalen så har du en hoppe Casanostra. Hva kan du fortelle om den? Begynte litt feil i de to løpene for meg hittil, men hun har trent veldig forbedret de siste ukene. Altså, så fått et bra startspor, og jeg synes hun har kapasitet til å kunne kjempe helt i toppen. 12-gigant Queen, hva mener du om den? Fin form, men vanskelig for å tilhøye på en 800 meters bane. Bare en premiekandidat. Han har vunnet flest løp i Norge så langt i år, mange av dem nettopp for stallen til Frode Hamre. Mannen vi snakker om er selvsagt Vidar Opp, og kanskje plusser han på statistikken også lørdag. Ultimate Lindy, stor favoritt i V75-4. Tore Mela Mark er din hest her, Vidar. Hvordan leser du dette løpet utifra sporene? Ja, jeg har vært heldig og fått det innerste sporet av de to, da. Så ja, startsiden er åpent, og det kan være at mye blir avgjort på startsiden. Tror du at du får tett med Mela Mark? Muligheten er der, så vi kommer nok til, og vi er i hvert fall offensivt til å begynne med, i håp om at vi kanskje kan greie det. Det var ganske stor forskjell på disse to hestene på Leangen, eller i Bergen sist. Hva tror du nå? Jeg tror vi håper og tror at det skal jevne seg ut litt. Remele Mark hadde ikke startet på en måned, og jeg synes at han gjorde et bra løp, men han kjentes tung ut i kroppen, og han burde vært bedre utifra den posisjonen han fikk kontra den andre, så jeg håper og tror at han skal være klart forbedret med det løpet i kroppen til neste gang. Global Nansen har radet opp i Monté. Hvor bra er hesten i silkeløp sammenlignet med Monté? Ja, han har vel ikke vist de prestasjonene i sylkeløp som man gjør i Monté, så møter bra hester, så jeg synes det kanskje det er vel litt tøft og blir vel litt overrasket hvis han skulle gå helt til topps. Hvor overrasket blir du om Faksefly får 250 000 kroner for seier i V75-3? Ja, det blir en positiv overraskelse, men det er jo et løp som er veldig, veldig åpen, så jeg håper at vi skal kunne være med å kjempe et stykke fremme hvis de får en bra posisjon underveis. Det er jeg helt avhengig av. Sensvik Iver møter Teknodin. Ja, det går ikke. Gigant Queen fra tillegget V75-7. Ja, det blir vanskelig. Vi håper på en premie. Vi skal også ta med oss litt eksperthjelp på tampen. Anders Mikkelborg, han er vår mann i så måte, og han har tro på at Geir Vegard Gundersen kan gjøre som han gjorde forrige helg, nemlig åpne V75 med seier, den gang med Max Dimi. Nå har han sjansen med Punters Point, som mange med Anders setter sin lit til. Men først måtte vi selvsagt prate med Anders om Teknodin. Klart Teknodin så jo enorm ut i kvalet. Det løpet som hesten gjorde i NM var jo også helt strålende, så den har vært helt enorm den siste tiden. Teknodin har jo vært det hele karrieren. Hadde en liten down akkurat på begynnelsen av året, men har slet den litt med baneunderlaget og var kanskje ikke helt på topp heller, men den siste løpene til Teknodin er helt enorme, så det er vanskelig å gå imot. 500 000 det går nok til Teknodin, selv om Gyldenbalder også er en fantastisk hest, så tror jeg Teknodin er den sterkeste og den beste. Litt avgjort blir det på startsiden hvem som er kjappest ut av Gyldenbalder og Teknodin. Hvis Gyldenbalder skulle klare å komme seg forbi Teknodin, så kan det kanskje bli tøft, selv om jeg tror Teknodin fikser det, men skulle Teknodin være foran Gyldenbalder på startsiden, da er løpet kjørt, for Gyldenbalder klarer ikke å gå rundt Teknodin. Det vi så vi jo også i NM hvor Teknodin var helt suveren. Er det å regne for heldekk å spille disse to hvis man ikke vil spille Teknodin banker, eller hvordan ser du på det? Ja, heldekk med de to på bongene for de, at de er 40-50 meter bedre enn de andre. Det hjelper ikke med langt tillegg. Det kommer til å kjøre seg tidlig til tet, og det kommer til å dreie seg om disse to. Det er ingen som har noe som helst mulighet, og ingen som har noe å stille opp mot disse to. Så blir 500 000 til den ene, og så blir det masse penger på også til Anesten. Og så er det 250 000 til vinneren av den tredje avdelingen, som jeg også har lyst til at vi skal snakke litt om. Jervsø Kristina, Hovsjerka. Også her ser vi to hester som skiller seg klart ut. Er dette også en hel dekk? Nei, det er vanskelig å si ut fra kvalifiseringen, for da var det omtrent siste valg begge to. Hovsjerka var et nest siste valg i spillet. Sjefsanna, sjakkvalget, satt dønn stengt bak Hovsjerka, og Jervsø Kristina var omtrent ikke rørt, og der hopper jo den ene etter den andre, og hun var heldig den dagen Jervsø Kristina, selv om hun har utviklet seg og er mye bedre nå enn hun var tidligere. Nå har hun virkelig funnet ut av problemet. Tjomsland har gjort en kjempejobb med Jervsø Kristina, fått henne på beina, men det løpet er vidåpent, så der kommer jeg til å gå ganske bredt ut. Det er et hoppeløp, og det skiller
ikke mye. Sånn er det gjerne i transporten. Det ene løpet gjør at man blir mye spilt etterpå. Fra å være et siste valg i kvalifiseringen, så blir du en kjempefavoritt i finalen Hovserka. Og Jause Kristine blir også mye spilt. Jeg synes ikke det er helt riktig. Så her kan man dra på mange hester. Jauserappa, som var kjempefavoritt sist, blir omtrent ikke rørt til lørdagens løp. Så i det løpet der så garderer vi bredt. Er det dagens leksjon fra en rutinert travspiller? Ikke glem for fort? Nei, må ikke glemme for fort, men sånn er det. Vi glemmer gjerne litt for fort, og renken er i hvert fall snudd helt på huet nå til finalen. Avslutningsvis, Anders, vi har en Geir Vegard Gundersen som sist lørdag åpnet med Max Dimi og vant V75-1. Kan han innlede med en seier også her? Jeg har fryktelig tro på at han klarer å vinne med Punters Point nummer 5 i den første avdelingen. Kjapp ut fra start, spor 5 i Drammen, får voldsom fart, og hvis startbilen kjører like fort som de gjorde de siste gangene, så er det de utvendige gjestene som har så fryktelig fordel av det, og de på innerspor klarer ikke å holde Punters Point ut. Han er sjeldent rask fra start, sprintdistanse, Drammen, han har veldig fine forutsetninger, Punters Point, så det er kanskje den aller beste bankeren i omgangen. Andre ting du vil legge til spillemessig, for vi lytter gjerne. Ja, Drammen er alltid en interessant bane. Det er mange hester som kan bli ropt opp fra T1 ledigrygg, tredje par innvendig på Drammen, og blir litt feil for de hestene som står bak, så er det blytungt i Drammen, og jeg elsker å spille til Drammen. Veldig fin bane er det blitt der også, etter at man fikk lagt nytt dekke, så nei, den omgangen ser virkelig interessant ut, og det er jo en jokerpott som ligger der nå også, så man bør ikke gå helt blakk hjem fra Drammen hvis han skulle klare på å ta potten på lørdag. Nei, vi skal ta opp jakten på kronen og ta imot tipsene til Anders Punters Point, en banker for han, og så var litt av dagens leksjon. Ikke glem for fort, og ikke glem å få med deg løpene, de kan du selvsagt se på Rikstoto direkte, og så har vi sending på maks klokka 17:30. Få gjerne med deg det også. Ha en riktig fin helg.